President, jeg vil først lyst til å nevne at nylig så kom det nye brukertall fra NAV, og det viser seg at for første gang på mange år så brukerne litt mer fornøyd med NAV. Og det tenkte jeg at de ansatte i NAV vil være glad for at opposisjonen også anerkjenner. Men det betyr ikke at statsråden slipper unna, hvis hun trodde det. For på tross av at det viktig ikke å svartmale, så det ingen grunn til å skjønnmale heller. Og et av de problemene som vi får flest tilbakemeldinger på, vi som sitter på Stortinget, det at NAV-systemet kan være innmari rigid og byråkratisk. Det tilbakemeldinger som kommer fra brukerne av NAV, og det tilbakemeldinger som kommer fra de NAV-ansatte. I går, så for de som på sosiale medier, så gikk det jo sin seiersgang et brev fra en legeerklæring om en gravid dame hvor legen var veldig frustrert over NAV. En annen historie som vi kunne lese om i media nylig, det var om en svenske som heter Daniel, et herrenavn som har sitt opphav i Bibelen, som jo ble skrevet for veldig lenge siden. Allikevel, da han kom til NAV med legitimasjon som viste at han var mann, så ble han bedt av NAV om å dra til Sverige og hente passet sitt for å bevise at han var mann. Vi har altså flere sånne eksempler, og det jo ikke de ansatte i NAV sin feil. De gjør jo sitt beste, men dette jo da et politisk vedtatt regime som gjør at de ansatte i NAV må forholde seg til så mye byråkrati og så mye rigiditet at de nærmest presses til å ikke se mennesket, men bare se systemet. Så mitt spørsmål når vil statsråden gripe fatt i den økende byråkratiseringen i NAV og rydde opp? Statsråd Bjurstrøm. President, jeg har et apparat som forvalter rundt 330 milliarder kroner. Jeg tror vi skal være glad for at det finnes en del systemer rundt hvordan NAV forvalter sine penger. Så kan vi alltid diskutere om det kan gjøres bedre. Den saken som har vært på media nå knyttet til denne personen med stønad knyttet til graviditet, men jeg må si at det mest alvorlige med den saken synes jeg egentlig at hele norsk journalistgruppe, alle norske politikere, hopper på den og sier at det et dusteri. Hvis man går inn og ser på den saken, så tror jeg representanten også vil se at det et ganske godt rasjonale bak dette. Poenget at du kan komme veldig tidlig i graviditeten og si at du gravid, men det dessverre ikke slik at alle graviditeter medfører nedkomst av barn. Det sørgelig sannheten. Og reglene i Norge knyttet til at du faktisk da nedkommer med et barn. Og da må vi altså i en del tilfeller si at da må vi få en bekreftelse på at graviditeten har kommet så langt at det kommer til å nedkomme et barn. Og jeg har for eksempel også blitt konfrontert i andre sammenhenger med trygdemisbruk knyttet til at mange, uten å trekke inn det, men at en del folk vi har sett eksempler på folk har sagt at de har fått barn, hvor de ikke har fått og så videre. Vi jobber med den type ting. Men dette et ganske rasjonelt system, og jeg tror at hvis representanten går inn ordentlig i saken, så må jeg si at dette en typisk sak hvor det fornuftig. Daniel skal jeg ikke uttale meg om, det kan godt være at det ikke var en klok avgjørelse, men den andre saken har faktisk mye fornuft, eller ikke bare mye, en fornuftig sak. Jeg vil glede meg til å sende hele redegjørelsen for saken over til representant Isaksen, som jeg tror da faktisk også vil skjønne at dette ikke så dumt som en unison norsk opposisjon og presse sier at det Røe Isaksen til oppfølging. Takk, president. Nå disse enkeltsakene først og fremst for å illustrere. Jeg synes statsråden sier noe viktig når hun sier at vi kan alltid diskutere om det kan bli bedre. Problemet at statsråden aldri vil være med på å diskutere det. Hun sier det. Hun sier da at vi alltid kan diskutere det. Hun sier at hun tar mer enn gjerne imot innspill, men mitt konkrete spørsmål var jo når vil statsråden sette i gang arbeidet? Og jeg skal gi statsråden et konkret forslag. NAV har selv vist at de kan spare 600 årsverk. Det 600 årsverk som kan bidra til å få folk ut i jobb, til å gi folk coaching, til å gi folk en ny sjanse på at du lager en enklere administrering av foreldrepermisjonsordningen. 600 årsverk. Regjeringen sier nei. Et helt konkret forslag som regjeringen da har skutt ned i stedet for å diskutere det. Så når skal statsråden slutte å komme med fraser og begynne arbeidet med å få avbyråkratisert NAV til beste for brukerne? Statsråd Bjurstrøm. For det første så vil jeg ikke si at det behov for å avbyråkratisere NAV. Det synes jeg en veldig sånn politisk, retorisk setning. Det som jeg veldig opptatt av, det at NAV må bruke ressursene sine hele tiden på mest effektiv og god måte. Og vi driver nå en generell gjennomgang av alle ytelsene, nettopp for å se på, kan de forvaltes bedre? Kan de gjøres på en måte som også gjør at det ikke blir så detalj på treffsikkerheten, men allikevel riktige, og allikevel da frigjør ressurser. I forbindelse med den store moderniseringen av IKT NAV gjør nå,
så driver vi nettopp på strømlinjeformer fremtidens Nav, og da må vi ha et IKT-system som også matcher et mer strømlinjeform med et fremtidig ytelsessystem. Denne jobben gjør jeg hele dagen, og jeg deler absolutt representantens behov for at vi også skal gjøre dette. Men jeg tror vi er tjent med å ikke generelt si at det er stort og unødvendig byråkrati, for da tror jeg ikke vi klarer å diskutere dette på en god og konstruktiv måte, som jeg fortsatt inviterer til at vi skal gjøre.